Vi i bydel Østensjø, avdeling velferd og fritid, har valgt å ansette en oppsøkende lavterskelpsykolog, fordi vi ønsket å nå de ungdommene som er i risiko, og som ikke nyttiggjør seg av det tradisjonelle helsetilbudet som finnes. Vi ønsket også å nå gutta spesielt. En annen viktig ting er at vi ønsket å styrke hjelperne, som er i kontakt med ungdom der ute, hvor de lever sine liv, utekontakter, fritidsklubbansatte, i deres yrkesutøvelse. Det er viktig når man tar et valg om å ansette en psykolog i en slik virksomhet som vår, at det er godt forankret i bydelens ledelse, og at det er bevisste prioriteringsvalg. Både at det skal være noe individuell oppfølging, men også at det skal bidra til å styrke de andre ansatte i tjenesten, og at dette følges opp gjennom ukentlige møter.